Videodømming, det kanskje ikke noe du forbinder med 6. divisjon, men på Sørlandet så bor det en fotballdommer litt utenom det vanlige. Dette er greier. Møt FIFA Haugland. Jeg spiller litt FIFA-spill. En legendarisk dommer fra Kristiansand. Det er FIFA-bua. Herlig! Etter livet! Jeg begynte å dømme når jeg var 45 år, og nå har jeg dømt i 9 år. Jeg sleier litt med helsa før jeg har noen reumatismesykdom også. Men dømmingen har hjulpet meg veldig. Jeg hadde ikke vært på dømmingen, så... Halleluja! 54-åringen er lett i steget og et utpreget ja-menneske. Jeg sier aldri nei til en fotballkamp, det har jeg aldri gjort på 9 år. Det er årets breddedommer i 2016 i Agder fotballkrets. Research er en stor del av jobben. Her har du min plass. iPad, iPad 2. Klar til kamp! Ja! Leven illegal er jo bare jo-jo-jo-jo-via. Jeg trenger ikke få penger og bil. Det er just 1 og just 2 i 6. divisjon. Jeg håper et av justlagene vinner i dag. Det er jo 2 justlag. Å, du er jo. God kamp. Og FIFA Haugland har innført VAR på Sørlandet. Vi må se på det riktig da. Vi må se litt. Å, hva feil. Hva feil. Nei! Er det første mål i karrieren, eller? Ja, bra. Like bra som alltid. Ja, ja, ja. Det er trening og dømming som er livet mitt. Og litt med kona, da. Jesper Mathisen, jeg utfordrer deg på å bli dommer nå. Husk å ta dommerkurs nå i høst. Så ses vi i 2019. Så er det 2 år til, så er du tippeligaen. Altså, jeg kjenner utrolig mange mennesker i Kristiansand. Jeg kjenner veldig mange fine mennesker i Kristiansand. Men Terje Haugland er en av de aller, aller beste. Det å ha sånne folk som han i fotballen, det er helt ubetalelig. Han dømmer altså så mange kamper. Han har ikke takket nei til å dømme en kamp på 9 år. Han har alltid et fantastisk godt humør. Det er vanskelig å bli sinnet på fyren, selv om han også tar litt feil avgjørelser innimellom, sånn som alle andre dommer gjør. Men Terje, han er rett og slett en fyr jeg er veldig glad i, og som veldig mange andre i fotballen i Kristiansand er ekstremt glad i også. Se altså, for et fyrverkeri av en person og for et fyrverkeri av en dommer, ut og kjøre VAR til en helt overlegen inn i kamera. Han kunne sitte her, han, sammen med oss og hadde hevet dette programmet flere hakk. Ivar, det å ha sånne mennesker som dette, altså tenk på hvor mange kamper han dømmer. Noen må dømme kampene også. Det er ofte snakk om at vi får ikke rekruttert flere nye dommer, men Terje Haugland, som han selv sa, hadde litt problemer med kroppen, begynte å jogge, begynte å dømme, har gitt livet hans en helt ny mening. Rett og slett en fantastisk historie, og en mann jeg er utrolig glad i. Men spørsmålet er jo, tar du utfordringen hans? Ja, det gjør jeg. Jeg har snakket med dommerfolket i Kristiansand, og jeg har selv sagt at jeg vil melde meg opp til dommerkurs. Ikke for å begynne å dømme om 2 år i Eliteserien, men rett og slett for å lære meg enda mer om regler, og faktisk gå inn litt i dommerens hode og tenke litt mer hvordan de tenker. Så ja, Terje Haugland, jeg skal få komme med på dommerkurs, og jeg forventer at du kjører meg ut i den der lille skoeskaen bil med FIFA på skiltet, sånn at jeg kommer med på rett plass. Ja, ja, helt overlegent. Helt overlegent.